Bolt Arkitekter har kontorer i Oslo, Göteborg og København. For å bedre arbeidsflyten og samarbeide på tvers av kontorene, har bedriften valgt å ta i bruk samordnet kommunikasjon fra Telenor. Bolts siste prosjekt er et signalbygg for et norsk selskap og involverer arkitekter fra alle de tre kontorene. Oskar Mathisen har akkurat vært i møte. Kunden har bedt om en endring. Oskar må diskutere dette med de andre arkitektene i prosjektgruppen. Han sjekker først på sin link om Christian Christiansen i København er tilgjengelig, men Christian er opptatt i et møte og er derfor markert med rødt. Elisabeth Ohr, derimot, er markert med grønt og dermed ledig. Og Oskar ringer henne direkte fra sin PC. Elisabeth sitter i Göteborg, og hos henne ringer det både på PC-en og mobilen samtidig. Med samordnet kommunikasjon har man ett og samme telefonnummer, uavhengig av om man ringer fra PC eller mobiltelefon. Hun ser det er Oskar som ringer, og velger å ta imot samtalen på PC-en. Oskar starter skjermdeling for å se på byggetegningene sammen. Etter at Elisabeth har vurdert situasjonen, ønsker du å informere Morgan Linde og høre hans synspunkter. De sjekker status på Morgan, og han er ledig, og de tar ham med i konferansen. Morgan sier at kostnaden for dette må avklares med entreprenør. Entreprenørens telefonnummer er ikke lagret i deres system, men de kan enkelt søke opp nummeret hans. De taster inn navnet hans, finner nummeret og kan lagre kontaktinformasjonen til fremtidig bruk med ett klikk. Så trekker de enkelt inn entreprenøren som en deltaker i telefonkonferansen. Til slutt skriver de et live-notat sammen, hvor alle bekrefter at de er enige om endringen og avventer tilbakemelding fra entreprenør på budsjett. I København er Christians møte over, og Oskar kan nå oppdatere han om kundens ønske og hva prosjektgruppa har blitt enige om. Christian tar imot samtalen på sitt nettbrett og starter opp skjermdeling for å se på byggetegningene sammen med Oskar. Entreprenøren har sett på budsjettet og sendt en SMS til Oskar Mathisen for å gi han et forvarsel. SMS-en kommer opp i samtaleloggen i Oskars Outlook, og Oskar har dermed en skriftlig bekreftelse på reduksjonen i kostnader både på PC og mobil. Oskar ønsker å orientere prosjektgruppen så fort som mulig. Oskar kan enkelt innkalle alle til et virtuelt møte. Han ringer opp alle i prosjektgruppa samtidig med ett klikk. Christian Christiansen, Morgan Linde og Elisabeth Ohr tar imot samtalen, men Liv Larsen er ikke tilgjengelig. I løpet av samtalen må Elisabeth skynde seg for å rekke toget, så hun overfører samtalen fra PC-en til sin mobil og kan fortsette å delta i møtet. Oskar Mathisen har fått informasjon som kan tyde på at entreprenøren har oversett forhold som kan påvirke kostnadene knyttet til prosjektet, og innkaller derfor til et nytt møte som gjennomføres ved hjelp av videokonferanse. Med samordnet kommunikasjon kan Oskar booke møtet direkte i Outlook. Han drar enkelt inn gruppa Angles fra Lynk og får opp alle mailadressene i innkallingsfeltet. I invitasjonen til møtet får alle en lenke de kan følge for å være med på videokonferansen. På tidspunktet for møtet deltar de innkalte fra hvert sitt sted. Før de avslutter, avtaler de at Christian skal besøke byggeplassen. Dagen etter ringer Christian til Oskar fra byggeplassen og kan ved hjelp av videofunksjonen vise Oskar hvor langt de har kommet i prosessen. Elisabeth Ohr har fått melding om et strømbrudd ute på byggeplassen som gjør at all aktivitet midlertidig er stanset. Hun sitter opptatt, men sender en direktemelding til Morgan Linde og ber han umiddelbart kontakte en elektriker for å rette feilen. Men hvordan gjør han det raskest? Hvem er nærmest?
Bolt Arkitekter har opprettet en egen gruppe med de elektrikerne de jobber mest med. Under gruppen elektrikere er to markert med grønt og dermed ledig. Morgan høyreklikker så på gruppen og velger «Se lokasjon». På kartet som kommer opp får han raskt oversikt over hvem som befinner seg nærmest skadestedet. Han ringer direkte til den som er nærmest og ber han dra bort til byggeplassen så fort som mulig. Elektrikeren bekrefter at han er på vei og vil rette feilen med en gang. Morgan vil oppdatere de andre om hva som har skjedd. Han kan enkelt sende en SMS til hele prosjektgruppa uten å taste inn nummeret til hver enkelt ved å høyreklikke på gruppen i Lynk og velge «Send SMS». Siden Oscar Mathisen har hovedansvaret for dette prosjektet, vil Morgan ringe Oscar for å fortelle mer om hendelsen. Morgan ser at Oscar er opptatt i en annen telefon og må ringe tilbake senere. Morgan utnytter da funksjonen «Gi beskjed ved statusendring», som gjør at han får beskjed med en gang Oscar blir ledig. Med samordnet kommunikasjon får bedriften en enhetlig kommunikasjonsløsning hvor tale, data og video fungerer sammen. Det gjør det mulig for kolleger og samarbeidspartnere å jobbe effektivt og sømløst sammen, uavhengig av hvor de er og hvilke terminaler de benytter. Ved å fjerne begrensninger som geografi og tilgjengelighet, sparer bedriften tid og penger, og miljøet spares for unødvendige belastninger. Samordnet kommunikasjon er fremtidens måte å jobbe på.